Jeg kan dessverre ikke være med dere i dag, men jeg har ikke glemt deg på denne store dagen din. Jeg håper den blir akkurat slik du hadde tenkt, og at du hygger deg med dine nærmeste. Som du kanskje vet, så jobber jeg på en stall i Danmark, og her har vi over 30 hester. Og disse firbente dyra, de har gjort seg sine erfaringer i løpet av livet. Og siden du er på vei til å bli voksen, så ville mine gode venner her, de ville gjerne dele noen av disse erfaringene med deg. Tips på veien. Ha en fortsatt fin dag, og husk, en god latter forlenger livet.